Hei, alle sammen. Velkommen til siste video om proporsjonalitet. Denne tabellen det er den vi har kommet til i forrige video. Og da vi hadde lønn i U-verdier i forhold til antall timer i X-verdier. Så vi ville finne ut hvordan lønn varierer i forhold til antall timer. Vi så at begge to var proporsjonale. Ok? Fordi hvis antall timer blir ganget med to, lønn blir ganget med to. Hvis antall timer blir ganget med tre, da vi tjener tre ganger så mye. Hvis vi jobber fire ganger så mye, tjener vi fire ganger så mye. Og så videre. Ok? Vi så også at hvis vi deler lønn med antall timer, vi får alltid 125. Og dette er logisk fordi vi tjener 125 kroner per time. Ok? Så da skal vi bruke GeoGebra for å plassere alle disse punktene. Det vil si x-koordinatene og u-koordinatene. Så 1,25, 2,250, 3,375 skal være koordinatene til disse punktene. Så da vi åpner GeoGebra, og vi får et sant vindu. Det vi gjør, vi høyreklikker. Jeg skal velge rutenett, og så jeg høyreklikker igjen, og så jeg går til grafikkfelt. Ok? Og så x min, det betyr minimumverdi for størrelse i x-akse. Og det er antall timer, og det er 0 timer. Maksimum, vi gikk opp til 11 timer, så vi skal ta 12, for eksempel. U min og U max, det er størrelse U, og det er lønn. Da den minimum, det er 0. Og den maksimum, vi så at det var 1375. Vi skal ta 1500. Ok. Da vi går til x-akse. Den er bare i positiv retning. Og vi skal ta avstand en time mellom hver time. Og så skal vi ta en time i mellomrom langs x-akse. Ok, og nav på akse, det er antall timer. Ok, u-akse, det er bare positiv. Avstand, vi skal ta 100, nappakse, lønn, skal skje i kroner, og x-akse, antall timer. Ok? Det er tid, jeg kan skrive, ja, antall timer. Ok? Da vi lukker, og så jeg følger litt. Hopp til høyre. Takk. Og da jeg setter meg i skrivin, og så jeg skal sette alle disse koordinatene. Ok? Jeg setter den første, det var 0, komma, mellomrom og 0. Enter. Jeg får det første punkt. Etterpå, det er 1 time, 125 kroner. Enter. Etterpå er det 2 timer, og så komma, og så mellomrom, veldig viktig å sette mellomrom i GeoGebra mellom de to koordinatene. 250, 3, 375, 4, 500, 5, 625, 6, 750, 7, 8, 3, 75. 1000, 9, 1125, 10, 1250 og 11, 1300. Ok, så nå vi skal se hva det som er spesielt her. Så vi velger den fjerde ikon, og så vi velger best tilpasset linje. Jeg trykker på den første som er A,
og den siste som L, og jeg får en rett linje som går gjennom origo. Ok? Så der det vi ser, det vi ser, det vi ser her, vi ser at alle punktene er på samme linje, og det er en rett linje som går gjennom origo. Ok? Så proporsjonalitet når det er med en graf, det vil si at grafen går gjennom origo, det vil si koordinatene 0,0, og at grafen er en rett linje. Ok? Det vil si det er det som er med proporsjonalitet å gjøre. Ok? Nå, vi vet at alle funksjoner som er rette linjer og som går gjennom origo, kan skrives på denne måten. U er lik stigningstallet ganger x pluss b. Ok? Vi vet at b er null, fordi denne rette linjen går gjennom origo og krysser u-akse i akkurat null. Og det er den verdien for b. Hva er a? Jo, hvis jeg begynner i 0,0 i origo, og jeg går til høyre n, jeg ser at jeg går opp med 125 kroner. Ok? Så stigningstallet A, det er alltid hvor mye jeg går opp langs u-akse eller ned langs u-akse, delt på hvor mange ganger jeg beveget meg til høyre. Så det er 125 delt på n, og det er 125. Så stigningstallet er 125, og konstant ledd er 0. Vi kunne ta et annet punkt, for eksempel C, og se at hvis jeg beveger meg en C kanskje er ikke den beste, beklager. Man må prøve å finne punkter når vi skal finne stigningstallet som er rett på kryss. Vi har E som er rett på kryss av ruten 1, og vi har I, og vi har A som vi sett, som vi har brukt. Så hvis jeg tar E-punktet, og jeg beveger meg to ganger, med to ganger, det betyr også med verdi 2 fra 4 til 6 timer. Ok? Jeg går opp dobbelt så mye, to ganger 125. Så det vil si 250 kroner for to timer. Ok? Og da stigningstallet skulle være det samme, 250 delt på 2. Det er 125. Så vi så at stigningstallet egentlig er hvor mye man tjener per time. Ok? Så herfra vi kan skrive at U
er lik 125 ganger x. Ok? Dette er funksjonsuttrykket. Så noe er proporsjonelt. Når, men vi kunne skrive også fx er lik 125 ganger x. Ok? Og 125 er stigningstallet. Så u og x er proporsjonale når u er lik en konstant, jeg kaller det for k, det kan være hva som helst som verdi, ganger x. I dette tilfellet, i vår oppgave, i dette tilfellet, k er det samme som stigningstallet a, det vil si 125. Ok? Og det er proporsjonalitetskonstant, for det viser at når vi deler u med x, vi får 125. Ok? Det skal vi se her. Vi fant at u er lik 125x. Jeg skal dele med x på begge sider. Ok? Fordi på denne måten jeg skal følge x på høyre side. Så u delt på x er lik 125x delt på x. Da jeg forkorter, x delt på x, det blir 1. Og da jeg u delt på x er lik 125. Da u og x er proporsjonale. Ok? Så nå vi ser hva det betyr proporsjonalitet angående en tekst. Vi har sett hva det betyr proporsjonalitet angående en veritabel. Vi har sett hva det betyr, hva proporsjonalitet betyr angående en graf. Og vi har sett hva proporsjonalitet betyr angående et funksjonsuttrykk. Takk for meg. Og i neste videoen skal vi se omvendt proporsjonalitet og omvendte proporsjonale størrelser. Takk for meg. Ha det.